Har du mulighet til å gi et barn trygghet og god oppvekst? Vi søker familier bestående av minst to voksne, som rause, gode, kloke, trygge, tydelige og tålmodige. Mange barn og ungdommer kan eller bør av forskjellige årsaker ikke bo sammen med sine foreldre. OSF Brusetkollen en ideell barnevernsinstitusjon som eies og drives av Oslo Sanitetsforening. Brusetkollen tilbyr tjenester til det statlige og kommunale barnevernet i Norge, slik som institusjonsplasser for barn og unge, omsorgsbaser og ettervern med oppfølging av ungdommer som bor i hybel eller i leilighet. Brusetkollen knytter til seg omsorgsbaser, der den ene voksne kjøpes fri fra annet arbeid, for å kunne ivareta barnet eller ungdommen. Den voksne får kompensasjon for tapt lønn og månedlig skattefri dekning av utgifter, og blir i tillegg meldt inn i Brusetkollens pensjonsordning. Brusetkollen gir tett oppfølging og forutsigbare rammer for de hjem som tilknyttet avdelingen. Omsorgsbasen organisert på lik linje med institusjonens øvrige barnevernsavdelinger. Alle hjem vil inngå i et løpende opplæringsprogram som blant annet innebærer grundig opplæring i traumesensitiv omsorg. Vi tilbyr opplæring, kurs, veiledning og deltakelse i avdelingens arrangementer, 24 timers tilgjengelig beredskapstelefon, forsterkningstiltak i og rundt omsorgsbasen, avlastning, kollektiv pensjonsavtale, gruppeliv og ulykkesforsikring, konkurransedyktig lønn og utgiftsdekning 12 måneder i året. Brusetkollen har lang erfaring med å veilede og støtte opp om omsorgsbasene. Våre ansatte har både praktisk erfaring og høy faglig kompetanse. Å være omsorgsbase gjennom OSF Brusetkollen innebærer at man blir tett fulgt opp av en egen tiltakskonsulent fra Brusetkollen. Omsorgsbasen blir med i et kollegafellesskap med andre omsorgsbaser, og en del av avdeling Satelliten. Omsorgsbasene møtes til felles faglige temamøter og gruppeveiledning ca. en gang per måned. I tillegg kommer tiltakskonsulenten hjem til omsorgsbasen, og de voksne får individuell veiledning. Omsorgsbasen deltar på fagdager på lik linje som alle ansatte ved institusjonen. Det samme gjelder sosiale arrangementer for ansatte. Brusetkollen bistår omsorgsbasen i forhold til andre instanser som for eksempel skole, slik at tilretteleggingen rundt barnet eller ungdommen blir optimal. Tiltakskonsulenten bistår omsorgsbasen slik at barnet får nødvendig tilrettelegging for mestring. Omsorgsbasen yter omsorg til barnet, mens tiltakskonsulenten koordinerer samarbeidet mellom instansene rundt barnet, som barnevernstjenesten, skole, BUP, helsetjeneste og andre etter avtale med barnevernstjenesten. Brusetkollen koordinerer samarbeidet med biologisk familie etter avtale med barnevernstjenesten. Familiene kan ha egne barn, men disse bør være eldre ungdommer. Familiens hjem bør ligge innenfor en radius på maks 1,5 time med bil fra Asker. Hjem, familie, trygghet. Gjør en forskjell. Brusetkollen.